Står jeg med Cecilie Fiskestad. Du har nettopp spilt kamp mot Barcelona. Hva synes du om kampen? Nei, jeg synes det er en vanskelig kamp. Jeg synes vi tar et steg i riktig retning i forhold til forrige kamp. Men Barcelona er et veldig godt lag. Vi gjør så godt vi kan, men vi er ikke god nok over to kamper. Du har spilt to kamper mot Barcelona. Synes du at nivået på en måte har hevet seg fra første kampen de ikke har spilt mot deg? Ja, jeg synes at vi gjør en bedre match i dag. Vi gir deg bedre motstand i dag, og vi tar et steg i riktig retning, men det er et bedre lag enn oss. Over to kamper, det er ikke noe tvil om. Toppserien er jo i gang. Har du begynt å sette noen egne mål for sesongen? Altså, vi har jo satt oss mål som lag. Vi har veldig lyst til å ta seriegull og cupgull, og det er det vi jobber for hver eneste dag. Og så er det jo klart at Champions League, vi skal jo spille Champions League igjen på høsten og gå videre der, så vi kan få stå her igjen neste år og prøve på nytt igjen kvartfinale. Da var jeg glad, så takk skal du ha for å lykke til videre.